der bommer Molotoven også, men Enix bryr seg lite om det. I det han bare smeller ned alle sammen. Utrolig rundt av Hellberg. Torska, han leverer vannet, får to. Og Sorka løser det selv. Han har bare hatt et mye håp igjen. Grande, han er i fyr og flamme. Det er helt sinnssykt av Grande. This is a battle.